Du, kanskje du går og sjekker rommet ditt? Hva har du gjort, Daniel? Geir, jo. Hva er det som har skjedd her, egentlig? Jeg tror jeg kan si hilsen Markus og Katinka og Kristoffer. Jeg tror det var innom. Hva faen? Var det ikke fint? Det er fantastisk bra jobba. Ja, det skal jeg faen meg ikke. Til alle kondomene jeg har tatt på. Ja, det er jeg faen meg tatt alt, ass. Ja. Nei, så faen bra. Alle kondomene. Alle kondomene jeg har tatt på. Og alle pillebane dine. Ja, ja, av hvert enkelt ting. Herlig! Ja, det er space room dette her nå, så det er... Du har jo beskyttet meg. Den tjukke armen din. Takk ned på du bare, wii. Du, nå har beskyttet meg fra vannsommet. Ja, du er klar for space shuttle du nå. Det er vakkert. Ikke du. Nei, jeg kom i dag. De gjorde det i går. De gjorde det, ja. Har du gjort det på ditt rom også? Nei.